Ja, president, vi skulle gjerne hatt et ja eller nei til om statsråden ønsker å sette i gang med midlertidig tillatelse for havbruk til havs. Men så vil jeg også spørre om de motstridende interesser som da statsråden nå skal prøve å forene. Fiskerinæringen, de bidrar til over 18 000 årsverk langs kysten vår, og de opplever jo, nå hører vi, at fiskeområdene deres er under press. Ikke minst så vi også det i høringen av tildelingen av havvindområder. Nå vet vi jo at regjeringen er forsinket med utlysning på grunn av intern uenighet i regjeringen om kabel, men det krever jo noe klokskap for å sikre den sameksistensen vi er avhengig av, for at ikke vi skal tape det verdiskapingspotensialet. Så hvordan har ministeren fulgt opp arbeidet i samarbeidsforumet for havvind, og følger opp også arbeidet med et havdialogforum for å sikre tettere dialog mellom kystkommuner, næringsliv, kunnskapsmiljøer og beslutningstagere i hav- og kystspørsmål? Statsråd. President, vi skal sikre å ha god dialog. Vi har også veldig god dialog mellom de departementene som har ansvar på dette området. Og det er jo sånn at i de møtene som jeg har hatt med fiskerinæringen, så blir det flere ganger påpeket at vi også har dårlige erfaringer. De følte seg lite ivaretatt knyttet til et av de prosjektene som den forrige regjeringen landet. Sånn at her er en jobb å gjøre for å sikre god sameksistens, og vi har også en tilnærming der vi ønsker å sjekke ut hvorvidt området for havvind og området for havbruk til havs kan overlappe, og at, det kan også, at man kan få det til der man har felles infrastruktur, der man sørger for at man også har et mindre arealbeslag. Men hensynet til fiskerinæringen vil alltid være viktig, og mitt mål er jo at vi ikke skal komme i den situasjonen som regjering, som den forrige regjeringen gjorde, at det ligger igjen veldig dårlige eksempler på dårlig samhandling.